sjef, generaler, gjester, kollegaer, VBU-elever og kadetter. Ja, etter denne musikalske oppvåkningen så blir vi være klar til dag nummer to da, på årets luftmaktsseminar. Formiddagen den bærer titelen Luftmilitære fellesoperasjoner, strategiske føringer, spørsmålstegn. Det stilles altså spørsmålstegn med hvorvidt vi har tilstrekkelige, tydelige strategiske føringer for de luftmilitære bidragene I fellesoperasjoner, eller det for fellesoperasjoner I stort. Spørsmålstegnet kan også tolkes slik at strategiske føringer noe som vi ikke trenger. Et sånt «so what?». Som militærmakt og luftmaktsutøvere så har vi allerede våre definerte operasjonsplaner, våre oppdrag og oppgaver som vi skal utføre. Hva så behovet for tydelige strategiske føringer, I alle fall når fienden knakker på døra? Så, for muligens å avklare spørsmålstegnet bak ordet strategiske føringer, har vi midlertid fått god hjelp fra flere svært kompetente foredragsholdere. Generalmajor Yngve Odlo først ut for å gi sitt perspektiv. Norsk militærstrategi, visjon eller virkelighet. Oberstløytnant Ole Marius Tørresplass og Oberst Hjertelaget Dyndal bringer oss til luftforsvarets håndtering av kriser og forsvaret om Norge. Og hvorvidt det oppgavene som former strategien, eller det strategien som former oppgavene I utøvelsen av luftmakt. Seniorforsker Sverre Loddgaard avslutter økta med å tvinge vårt utsyn ut igjen I verden. Nærmere bestemt de siste ukers geografiske brennpunkt, nemlig Iran. Og på det strategiske spillet mellom USA og Iran, sett I lys av president Trump, Amerika først strategi. Etter lunsj settes fokuset på luftforsvarets utfordringer. Her vil kadetter fra andre avdeling, altså Kulmor, gi oss sitt syn som fremtidige offiserer på hva de ser på de store utfordringene for luftforsvaret I fremtiden. Dette vil bli fulgt opp av vår egen Dag Henriksen, som gir salen fem påstander, ikke ti, men fem, som luftforsvarets sentrale utfordringer, som skal sette fart I en diskusjon der vi alle deltagere I den derpåfølgende gruppediskusjon. Så her må vi anta at de fem påstandene spissformulert og til ettertanke og gjennomført med stor hast. Med bakgrunn I gruppediskusjon kommer da vår egen major Skår til å ha en samtale med sjef luftforsvaret her på podiet, som deretter gir åpning til spørsmål fra salen. Vi minner da om at det mulig til å sende spørsmål inn på den nevnte mailadressen som var satt her I går. Generalløytnant Sir John Keasley avslutter dagen med bakgrunn I hans bok Anatomy of a Campaign, der han viser hvordan mangelen på militærstrategi, evnen til samvirke og adekvat luftmakt bidro til nederlaget I Norge I 1940. Disse historiske erfaringene bør være viktige lærdommer også I dagens forsvarsplanlegging. Og ikke minst, som seg hører og bør, avsluttes onsdagen med den sedvanlige torskemiddagen. Da det bare å ønske bon appetit.